kan sommerferien 2023 begynne. Drar ifra gråvær og tunge skyer. Til nydelig solvær. Går riktig vei i hvert fall. Ja, der var ferien i gang. Nå er vi snart ute ved Svenner. På blank sjø. Det kommer en par 3 sekundmeter ute der nå. Så håper vi får litt mer trøkk i pipa, men ellers så klager vi ikke på dette. Vi går på en motor og siger nedover i 5,5-6 knop. Så det er til å leve med. Så får vi se om vi kanskje går inn til Kragerø nå i kvellinga. Da har vi fått en fin start på ferien, og der venter det veldig flott det her de neste resten av uka egentlig, unntak av onsdag. Så vi nyter. Liten babys. Langesund. Nå skal vi ned forbi Valle og går vi gjennom Kreppa og inn til Kragerø. Det har vært en fantastisk tur nedover med flatt hav. Nå har vi 2-3 sekundmeter bakfra, men det er liksom ikke så mye å seile på sånn som det er nå. Det har vært en flott tur med masse niser og masse sjøfugl og veldig varmt og fint. Meget god start på ferien. Oi, kan vi ikke gjøre noe annet enn makrell? Nei. Men, vi får se. Vi får se. Er det fisk, Vilma? Er det fisk? Er det fisk? Ja. Ja, dødrettene var toppe. It's a mackerel. A little mackerel. Er den liten? Little mackerel. Å, se på den du. Ganske fint. Se. Se, Vilma. Det er fisk oppå. Nei, nei, nei. Hvor ble den av, Vilma? Nei. Fisken ble borte. Inn i Kreppa. En stille og flott kveld som har skyet til. Veldig flott altså. Og barn er ute og leker med jollene sine. Sånn det skal være på sommeren. Thank you.
krabbe til kveld, så digg. Sliter alle beina av, så tar vi kroppen. Så han halter på høyre foten. Så krabber han glipp igjen i foten. Så han står ikke skikkelig på høyre foten. Ja, så godt det. Han har det, vet du. Krabbene, de klipper, de. Ja, han gjør det. Fått en smekk. En litt spesiell telefon. Da fikk vi spørsmål om vi hadde lyst til å være med og hjelpe til å flytte denne hvite valen som flakker rundt i Oslofjorden. Og flytte den vekk fra området. Så ikke han er så plage av folk og føre han til området der det er mer mat. De som jobber med å beskytte han og hjelpe han, det er en organisasjon som var ute etter katamaran. Han føler trygghet rundt katamaraner og sover ofte under de. Så vi avbryter rett og slett ferien sørover. Reiser nå over til Østfoldsida for å treffe folka og bistå med dette. Jeg hadde en runde med barna i går, og de var veldig klare på at det er noe de vil. Så det blir kjempespennende. Så vi har kontakt med flinke folk, og både filmskapere og forskere fra hele verden. De lurer på hva som har skjedd med Valdemir, siden han holder på å oppføre seg på den måten han gjør. Så dette blir spennende. Absolutt. Nå reiser vi fra Kragerø. Klokka 6. En sådan fin onsdag morgen.